Velkommen Henrik Asheim, stortingsrepresentant fra Høyre. Takk for det. Er det greit hvis en statsråd ikke tror at utslipp fra mennesker fører til farlige klimaendringer? Ja. Hvorfor det? Ja, altså en statsråd kan tro egentlig hva de vil. Noen kan tro på Gud også, noen kan ikke tro på Gud også. Men det som er diskusjonen vi har løftet, som jeg antar at det er grunnen til at du har invitert meg hit, er jo for nettopp, kan vi ha regjeringer i Norge som ikke agerer som om klimaendringene er menneskeskapt? Og det mener jeg er veldig viktig at vi gjør, nettopp fordi det er et kjempealvorlig problem vi står foran. Forskningen er så entydig som den er. Vi har en regjering i dag bestående av Høyre og Fremskrittspartiet som har signert på Parisavtalen, som har signert på EUs 2030-mål. Og det er jo nettopp fordi man da stoler på den overveldende forskningen som ligger i at klimaendringene også er et resultat av menneskelig aktivitet. Det foregår en omkamp i Fremskrittspartiet om klimapolitikken. Dagens Næringsliv kunne lørdag fortelle at 7 stortingsrepresentanter vil skrive om partiprogrammet og vil at FRP skal ta, sitat, avstand fra påstanden om at klimaendringer skyldes menneskenes marginale utslipp av klimagasser. Kan Høyre sitte i regjering med et parti som ikke tror på menneskeskapte klimaendringer? Ja, det kan vi. Altså Høyre har jo avklart samarbeidsspørsmålet allerede. Det gjorde vi på landsmøtet i april. For da vedtok landsmøtet at vi ønsker å samarbeide med Fremskrittspartiet, KrF og Venstre. Det er ferdig avgjort. Og nå skal FRP ha en programprosess hvor de også skal diskutere dette, og det må de gjerne gjøre. Jeg mener jo at det er veldig alvorlig hvis den delen av Fremskrittspartiet vinner frem, rett og slett fordi jeg mener det er veldig synd for Fremskrittspartiet, og det er også en kritikk av den regjeringen Fremskrittspartiet sitter i og fører god politikk på. Og det er ingenting å si for den politikken en regjering kommer til å føre om dere sitter i regjering med et klimaskeptisk parti? Nei, altså Fremskrittspartiet, altså, nei, det mener jeg faktisk ikke. Altså man kan sitte i regjering med alle de borgerlige partiene, også etter at de har hatt sine programprosesser. Det vi har løftet er egentlig en litt annen diskusjon enn samarbeidsspørsmålet, men det er nettopp det at du har da politikere som er frontet nå av Carl I. Hagen, som argumenterer med at det er på en måte folk flest mot fakta. At du kan på en måte sile ut fakta, si at nei, denne informasjonen er ikke jeg enig i. I dag i Dagbladet sier Carl I. Hagen at Cicero er kjøpt og betalt av regjeringen. Det er et forskningsinstitutt. Altså de holder da på med klimaforskning. De er ikke kjøpt og betalt av noen. Og da blir det en sånn litt sånn Trump-aktig argumentasjon som er at jeg ser hva fakta sier, jeg ser hva forskerne sier, men jeg liker det ikke, og jeg velger å tro noe annet. Men i dagens FRP-program så står det FRP forholder seg til at forskningen viser at menneskelig aktivitet påvirker klimaet, men understreker samtidig at det hersker stor usikkerhet om hvor mye dette utgjør i forhold til naturlige klimavariasjoner. Og det står at det mangler forskning på dette, og de holder det altså helt åpent om menneskelig aktivitet er farlig for klimaet. Og er dette i tråd med FNs klimapanels konklusjoner og det du mener er da sannheter, som du sier her? Nei, det er det ikke. Men det som er viktig da er jo nettopp hva er det denne regjeringen gjør. Altså en ting er at... Men disse programformuleringene har du ikke reist deg opp og tatt et oppgjør med? Nei, for det mener jeg er helt greit. Altså det at man sier at man anerkjenner at menneskelig aktivitet påvirker klima, men at forskningen er uklar på hvor mye det er. Det er helt greit. Faktum er at vi sitter i en regjering som både har signert på Parisavtalen, EUs 2030-mål. Vi har jo, jeg tror folk har fått med seg at det har vært en viss diskusjon på borgerlig side om klimatiltak denne høsten, selv om vi har prøvd å kanskje skjule det. Men det har jo vært på tempo, nivå og tiltak. Men da er det jo helt irrelevant da, om de endrer programmet. Hvorfor reiser du deg nå når de skal endre programmet når du ikke protesterer mot dette? Men jeg har ikke sagt det. Altså, jeg har sagt at Fremskrittspartiet kan diskutere og vedta hva de vil i sine program. Det jeg sier, og som jeg mener egentlig er ganske innlysende, det er at når vi har en regjering som har signert og forpliktet Norge for mange år fremover på klimatiltak, så er det veldig vanskelig å se for seg at vi har noen som helst regjering, uansett hvem det er som sitter i den, som baserer seg på at klimaendringen ikke er menneskeskapt. For hvis du mener det, så må du si opp Parisavtalen, og så må du melde deg av EUs kvotesystem, og så må du ta konsekvensen av det. Men mener du at FRP's program og holdning ikke har noe å si for hvor store kutt som ligger i neste års budsjett, for eksempel? Ja, det mener jeg. Virkelig. Det budsjettet vi har lagt frem nå... Vi har i hele høst hørt om bilpakken som ikke åpnes, at det er Venstre og FRP som slet med å bli enige, men det hadde ingenting med synet på klima å gjøre. Nei, altså det budsjettet som vi har vedtatt nå er det grønneste budsjettet Norge noensinne har vedtatt. Ja, men det var ikke spørsmålet. Så hvis Høyre og sentrumspartiene hadde hatt rent flertall, så hadde det ikke blitt noe større kutt enn med FRP
på lasset? Nei, det mener jeg helt oppriktig. Altså, Fremskrittspartiet har i regjeringen vært en pådriver på veldig mange av de tiltakene. Det de har vært opptatt av, og det har jeg stor forståelse for, det at ikke man bruker for høye avgifter for raskt på folk flest. Og det tror jeg vi har blitt funnet ganske god balanse på. Men faktum er at hvis du ser på hva vi har gjort på politikk, enten det er energimeldingen som ble lagt frem før sommeren, enten det er de forpliktelsene vi har gjort, de kuttene vi har gjort sammen med KrF og Venstre, så er jo det et parti av fire borgerlige partier som er med på veldig ambisiøs klimapolitikk. Ok, vi har spurt ledelsen i FRP om å komme hit i dag, men fikk ikke svar. Vi har også spurt Christian Tybring-Gjedde, som står i spissen for dette nye forslaget da. Han ville ikke diskutere før programkomiteen har vurdert det. Det er mange klimaskeptikere i Høyre også, sier Tybring-Gjedde. Vet du om noen? Nei. Jeg gjør ikke det, altså. Men altså, Høyre har 30 000 medlemmer, så det er helt sikkert noen der ute. Men for å være ærlig, så er ikke dette en stor diskusjon i Høyre. Takk, Henrik Asheim. Dette var Politisk kvarter. Jeg heter Bjørn Myklebust.